tiende plass i vår noget uhøytidelige kåring av Tromsøs beste rockeskive gjennom tidene, så har vi også en plate som har kommet i år. Det er rått. Og de er fra Tromsdalen, og de fleste sangene deres handler om å være 22 år, drikke for mye øl og feire med feil kvinnfolk. I Tromsdalen. I Tromsdalen. Vi snakker om Redder and Sluts, People with Faces. Dette er jo et latterlig bra liveband. Så da 11 låter med full fart hele veien, bortsett fra kanskje en som begynner litt rolig, men dette er festrock. Rock er jo først og fremst artig. Det er jo ikke dønn seriøst, og det har de her skjønt. Utrolig catchy, utrolig fengende. Jeg bare ble truffet med en gang av den skiva her, og den, ja, den er i hvert fall den er så slitt at jeg vurderer å kjøpe meg et nytt eksemplar, og den er ganske snart. Ja, men den her er lett å bli. Så på tiende plass i vår uhyttelige kåring, Redder and Sluts fra 2014. Fun fact, det er også det eneste Tromsdalen-bandet som er representert på listen vår. Er du sikker? Ha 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 ha!